Le test est tout. Est tout. Da det en stor glede for meg å ønske velkommen til søndagsforedrag på HL-senteret. Hjertelig velkommen alle sammen. Det en institusjon. Jeg forsker her på HL-senteret. Ingvild Thorsson Plessner heter jeg. Og i dag har vi besøk av en foredragsholder som har vært her før, og som jeg tror mange kjenner til, Nora Sveaas. Og det slik at sist jeg presenterte deg, Nora, så hadde du nylig fått Universitetet i Oslo sin menneskerettighetspris for ditt langvarige arbeid for bevissthet om og kunnskap om og kompetanse på arbeid med mental helse relatert til tortur og andre grove menneskerettighetsbrudd, annen umenneskelig behandling, både hjelp til de som har vært traumatisert og til de som jobber med dem. Men du har siden sist også blitt ridder av Sankt Olavs orden, så her strømmer det på så han knapt kan andas. For det samme langvarige arbeidet. Og du ikke lenger professor, men professor emeritus, det høres enda flottere ut, ved Institutt for psykologi ved Universitetet i Oslo. Du hadde i mange år et viktig verv i FNs komité for arbeid mot tortur og annen grov umenneskelig behandling fra 2005 til 2013, og siden 2014 så har du vært med i subkomiteen for forebygging av tortur og annen umenneskelig behandling. En av de tingene som var veldig relevant da du var her sist, for da jobbet vi med traumatiserte, et av de prosjektene vi har her på HL-senteret, som forskere jobber her blant annet med jezidi folkemordet, som vi definerer det, på jezidiene. Og da var du her på en konferanse vi satt sammen i hui og hast, kan man vel nesten si, da vi fikk høre at Nadia Murad fikk fredsprisen. Og da var det relevant i et av panelene hvor du deltok å nevne denne manualen som du har vært med på å lage med støtte fra Utenriksdepartementet, og som ble utgitt i 2014, om Mental Health and Gender-Based Violence, Helping Survivors of Sexual Violence in Conflict, a Training Manual. Men du har jo også vært med på gjennom ditt mangeårige både nasjonale og internasjonale verv innenfor organisasjoner
for mental helse efter grove menneskerettighetsbrudd, så har du været med på at etablere Human Rights Health and Human Rights Information, en nettside, som jeg håber du kommer til at vise os her, sammen med blandt andet direktøren Elisabeth Langdal, som her også i dag. Og det også et veldig vigtigt arbejde for at give folk mulighed til at få tilgang til topkvalificeret materiale i det arbejde mot med mennesker, som udsat for slike alvorlige traumer. Så dette var en kort intro til dig, og vi ser veldig frem til at høre dig snakke om torturforbudet i lys av væpnet konflikt og migration. Og til information, så vil det da bli mulighet for at stille spørsmål til Nora etterpå. Hvis det skulle være et eller annet underveis som dere synes dere trenger en umiddelbart opklaring på, sånn rent faktamessig, kan dere rekke opp en hånd, så skal jeg se om jeg synes det passer, og om Nora synes det passer, men prøv å notere det til etterpå, da det også mulighet for å stille spørsmål til Nora, fra sånn cirka klokken tre. Og så runder vi av hvert fall innen halv fire, om ikke før. Kjære Nora, vær så god. Tusen takk. Ja, hej alle sammen, da håper jeg denne funker. Og tusen takk, Ingvild, for en veldig hyggelig introduksjon, og tusen takk også for en hyggelig invitasjon, selv om tema jeg skal legge frem jo ikke spesielt hyggelig. Men det derfor veldig fint å se dere her, fordi at jeg tror nok at selv om dette et veldig kjent begrep dessverre, så skjer det veldig mye på området som har å gjøre med forebygging og opprettholdelse av torturforbudet internasjonalt. Og det noe av det jeg har lyst til å snakke med dere om i dag, og si litt om de erfaringene. Fordi, altså, så vi kan se, underteksten her vil jo være på hvilken måte vil arbeidet for å opprettholde torturforbudet, på hvilken måte kan vi kjenne det igjen, i hvilke sammenhenger ser vi det, og hva skjer og hva gjøres. Fordi de fleste av oss har jo noen forestillinger om hva tortur er. Vi tenker jo tortur først og fremst som noe veldig brutalt, og som skjer overfor en person som da i en veldig avmektig posisjon. Vi kjenner jo tortur både til og med både fra Bibelen og fra andre steder. Vi vet at det skjer i forbindelse med krig. Vi vet at det har skjedd i forbindelse med religionskamp og konflikt. Vi vet at det skjer som en måte å ydmyke, straffe og for så vidt også dehumanisere fienden. Og hvis vi tenker oss særlig dette med ydmykelsen som ligger i dette, og altså ønske om å få andre personer til å bli ydmyket og dermed dehumanisert, så er det jo, vet vi at en dag i dag, og as we speak, som amerikanske foredragsholdere ofte sier, så pågår det den type tortur, men altså ikke nødvendigvis en form for tortur som setter fysiske merker, men det kan være menn i fangenskap som for eksempel terroranklagede, som altså da blir stilt overfor ting som i også deres kultursammenheng fullstendig uakseptabelt og blir veldig, veldig ydmykende. Alt fra ting som både smøres på dem og males på dem og knyttes altså rosa blonde rundt penis, forskjellige menstruasjonsblod på kroppen, altså ting som ingen, ikke noen sammenhenger, vil synes var noe særlig, men for noen vil det være på en måte enda mer ydmykende. Og det jo ingen som i ettertid kan se på en mann at han har vært utsatt for det, tvunget å gå på alle fire med noen sånne greier. Men han kan føle seg rent følelsesmessig veldig, veldig knekt og knust. Så det utrolig mye utspekulering om grusomme ting i forbindelse med tortur. Derfor synes jeg det så viktig at mye av det som skjer på menneskerettighetsfronten i dag har også fått en, ja, det kanskje galt å si utvidet torturbegrep, men at alt det vi vet og kan om tortur og de eksisterende antitorturmekanismene brukes i dag på flere områder enn disse mer avgrensede torturformene som vi av og til leser om og tenker om. Fordi det som jo da, dere skjønner fra det jeg nettopp sa om ulike former for tortur, også de som ikke setter spor på hud og kropp, men i sinn, så jo på mange måter tortur en angrep på sjelen. Og selv om folk kan komme seg rent fysisk igjen etter skader og sår de har mottatt, så vil jo den opplevelsen av at noen så overmektig og har så kontroll,
og du har null mulighet til selv å styre eller beskytte deg selv i situasjonen, det gjør veldig mye med mennesker, og mange vil si etterpå, det jo det som sitter og smertefullt. Mennesker kan si at ja, det var ille med både strøm og med kutt og med spark og med slag og opphenging. Men disse stemmene som ydmyket meg, stemmene som sa at bare samarbeid, du, fordi at vi har barna dine, så alt kan skje med dem, og du har ikke sjans til å finne ut av om dette riktig eller ikke. Jeg arbeidet selv lenge, faktisk i flere år, med en kvinne som da fikk informasjon om at de hadde hennes datter, og de ville komme til å gjøre det samme med henne som de gjorde med den voksne kvinnen selv, som altså da var mange voldtekter av flere menn i fangenskap i en politistasjon. Og hun fikk beskjed om ikke å skrike. Hun prøvde å la være, fordi hun var så redd for at dette kom til å gå ut over datteren. Hun kom hjem til datteren etter 3-4 dager, og datteren var veldig fortvilet, for hun visste ikke hvor mamma var. Hun var en jente på en 13-14 år, men ingen hadde rørt henne. Men det visste ikke hun. Så for henne er jo den usikkerheten, det sterke og det torturerende elementet, så å si. Tortur er jo definert på veldig mange, eller ikke på mange måter, men tortur er definert, og vi finner den definisjonen i mange sammenhenger. Ingvild var jo inne på det. Og det er stort sett da å beskrevet som en intendert smertepåføring. Altså det er en plan, det er en tanke, det er et mål å påføre alvorlig smerte, fysisk eller psykisk. Og som jeg pleier å si, ofte er det veldig, veldig flytende overganger mellom fysisk og psykisk. Ja, du kan komme ut av tortur kanskje uten synlige fysiske spor, men det er ingen form for tortur som ikke lett etterlater alvorlige psykiske spor. Det er altså smertepåføring i en situasjon hvor du ikke har selv anledning til å beskytte deg eller ha noe kontroll over situasjonen. Og for mange er det noe som kan følge en også i ettertid. Den følelsen av å ikke være i stand til å beskytte seg selv, det gir en avmakt og kan gi depresjon. Derfor vil jo naturlig nok mange som har vært utsatt for disse overgrepene slite med depressive tanker og ofte, hva skal jeg si, selvnedvurderende tenkning. Kjempeviktig å få jobbet med det, for er det en ting som da er helt urimelig at det skal gå med, så er det nettopp sånne tanker. Og på et eller annet vis, og det er kanskje noe av den store diskusjonen i hele torturdebatten, det er at for at ting skal kunne beskrives som tortur, så er det på et nivå en statlig eller en autoritetsrepresentasjon inn i dette her. Det betyr ikke at det kun er politifolk eller militære som kan utøve tortur, men det skjer da gjerne i en sammenheng der en stat burde ha vært og forhindret, og der en stat på et eller annet nivå har bidratt til at dette skjer. Men det er viktig, og det er jo det som er noe av diskusjonen som jeg vil dele med dere, det er jo at som ansvar regnes også unnlatelsessyndene. Altså det at man da ikke beskytter, det at en stat eller politi eller myndigheter faktisk ikke går inn og gjør noe for å forhindre, eller at man får tak i hjelp eller på annen måte forhindre at overgrep skjer, er også å regne som et statsansvar, og det blir ganske viktig for de tingene som jeg snakker om. Så at det er ikke sånn at det må være en politimann liksom med uniform, da gjelder det, alt annet gjelder ikke, det er ikke sånn. Fordi man snakker også om tortur i sammenhenger der man må anta at noen autoritetspersoner har visst, eller i hvert fall kunne skjønne at dette kom til å skje. Altså, dere ser liksom, det må knyttes til, altså, privatpersoners vold overfor andre personer er jo kriminelle handlinger som bør stoppes og undersøkes og straffes. Og i rettssamfunn så vil jo de fleste kriminelle handlinger bli meldt, og de blir fulgt opp, og det vil være en rettslig prosess og en straff som er utmålt og så videre. Sånn at da behøver vi jo ikke å bruke dette begrepet menneskerettighetsbrudd eller tortur, men det er i det øyeblikket disse tingene neglisjeres, altså at for eksempel jeg i et avhør ble veldig brutalt behandlet, og så klager jeg på det, og så sier folk, nei, men kjære, altså, kjæringer som deg
de fortjener litt sånn røff behandling. Så det bare helt greit, sånn skal det være i vårt samfunn. Ja, da vi på menneskerettighetsbrudssiden, ser dere? Så det liksom forskjellen på det, og det litt viktig. Sånn at vi forventer jo at også der offentlige tjenestepersoner involvert, så skjer det noe i vårt rettssystem ved at ting blir utredet, undersøkt og sett på og straffet. Mens derimot, hvis dette blir neglisjert, eller som de sier i noen land, sorry, vi har ikke noen lover som dekker dette, så det får bare gå. Det var dumt, men vi får gå. Ja, da er det noen som har ansvar, og da vi på menneskerettighetssiden. Men altså, jeg nevnte da at på dette da, også veldig ofte en handling som den ansvarlige ikke straffes for, og det jo noe av det som smertefullt for de som har erfart lidelsen, holdt jeg på å si, erfart det lidelsesfulle, og som kjenner og vet om at dette skjer i landet vårt, eller i ens land, dette med at de som ansvarlig ikke blir straffet. Og det jo det vi kaller for straffefrihet, impunity på engelsk og impunidad på spansk, og det er et problem. At sånne alvorlige overgrep... beveger jeg meg for mye, eller... Det jo ting som vanskelig å snakke om, og en måte å klare det på å bevege seg litt, faktisk. Og det ikke det at det første gangen. Nå ble det lavere, ja. Skal jeg fortsette? Ja? Mm. Men altså, det jeg var litt inne på var dette med straffefrihet, at vi dessverre så alt for ofte opplever at de som har vært ansvarlige for slike overgrep ikke straffes. Og det smertefullt for mange. Altså, vi har jo hatt krigsoppgjør etter 2. verdenskrig. Det foregår en del rettsprosesser rundt omkring i verden som tar opp slike ting, og det veldig viktig at det gjøres. Så selv da, og utgangspunktet mitt har jo vært, i dette arbeidet har jo vært som psykolog, og sitte og snakke med mennesker som har denne erfaringen, og prøve å gjøre så godt jeg kan for å hjelpe dem. Og da har jo ofte den følelsen av, men dette gjorde de med meg, og det ingen som straffet. Det jo med på å bekrefte nettopp den ydmykelsen som mange opplever. Slik at det som skjer i etterkant av tortur kan jo være med på å befeste hvor vondt og hvor smertefullt dette var. Så systematisk ydmykelse vil jo da, det oppleves for den som er utsatt, veldig ofte dessverre tap av verdighet og respekt, og ingen har fratatt dem tap verdigheten og respekten, for det kan man ikke gjøre, selv om det gjort et forsøk, men folk opplever det som, jeg ikke lenger en verdig person, jeg har ikke lenger, jeg kan ikke vise meg skamfølelse, alle disse tingene jeg var inne på i sted. Også manglende følelse av kontroll etterpå, nevnte jeg visst i sted, og selvfølgelig det som jo mange sliter med, hyppige og sterke minner, sterke tilbakevendende minner, det akkurat som jeg var der da det skjedde, eller det jo dette som ofte beskrives som overveldende minner, som man nesten ikke kan komme fra. Og noe av det som jo vi jobber en del med i behandling og i hjelpsammenheng, jo at folk skal få kanskje litt mer kontroll over hvilke elementer det som bidrar til å sette disse tingene i gang. At de klar over at det kan være lukter, det kan være syn, det kan være lukkede rom, det kan være plutselig mørke, det kan være mennesker i grønne uniformer, alle slike ting som ikke nødvendigvis bør være noe farlig når det skjer igjen, så setter de i gang veldig ofte store minner. Og da jo også så viktig å få personer man snakker med og si at dette skjer med de aller fleste når de har vært utsatt for slike ting. Mange tror jo at de helt gale, at de har mistet forstanden. Noe som for så vidt også et av torturistenes mål svært ofte, det jo å få folk til å føle at de mister forstanden. Og der brukes det mye kunnskap om forstand, og mye kunnskap om psykologi dessverre. Og det virker jo. Seksualitet og opplevelse av egen kropp, igjen dette med problemet med å få tilbake en følelsen av at man har en verdig og en ordentlig kropp. Mange sier at jeg kan jo ikke bli mor etter dette, jeg er ikke verdig å få mine fremtidige barn. Det da å arbeide med mennesker sånn at de føler at de har sin egen kropp tilbake og kan være stolt av den, blir så viktig. Den kvinnen jeg nevnte i sted som hadde vært utsatt for svært mange voldtekter over ganske kort tid, og datteren på 14 år heldigvis uskadet, hun har jo slitt i mange år da med en mor med alvorlige belastninger. Men hun gikk jo da i mange år i terapi, og dette ikke noe som gjort fort, det skal jeg fortelle dere. Det var terapi over flere år.
Så det da hun kom tilbake og fortalte at hun og mannen var blitt, eller de var blitt gravide, hun var blitt gravid, så kjente jeg at åh, det var liksom ikke noe jeg, ja, jeg får frysninger, og det veldig mange år siden jeg sikker på det barnet voksent nå. Men altså, sånt sitter i, fordi at det gjør sånn inntrykk. Og hun var kommet dit at hun kunne, kunne få det til igjen, og kunne glede seg over å skulle ha barn igjen etter veldig mange år, og etter veldig store, stygge ting. For at dere skal få en altså for, det jo ingen som kan beskrive disse tingene så sterkt som de som selv har vært utsatt for det. Og noen av dere i salen her kjenner Miriam Bergholz, som var sykepleier på Ullevål, reiste tilbake til Chile i 1986, og ble arrestert og har vært utsatt for tortur, og har beskrevet det i sin bok. Og før jeg brukte den sist, så ringte jeg til henne eller sendte melding, og hun sa at hun syntes det var fint at hennes erfaringer kunne brukes i arbeidet mot tortur. Hun sier, jeg kommer aldri til å skrive om dette. Likevel er jeg i stand til å betrakte meg selv som dem utenfra. Det er som om det er en annen dimensjon, mer utvidet, tydeligere. Jeg oppfatter hvert minutt som går. Hver farge blir som en del av huden, av nervecellene. Det er om å gjøre ikke å gråte. Hvorfor? Jeg vet ikke. Men det er like mye om å gjøre å la være å gråte, som det er å bite seg merke tonefallet på stemmene deres, når de fester enda et instrument med en iskald spiss mot brystvorten min, og smerten fra det elektriske sjokket går tvers gjennom ryggen til den treffer ryggstø på stolen, for så å vende tilbake til punktet den treffer, ja, tilbake til punktet hvor all verdens smerte samler seg. Det er også om å gjøre ikke å skrike, og svare på spørsmålene deres, de samme spørsmålene som blir stilt meg om og om igjen. Med sikker, lav og verdig stemme svarer jeg. For verdigheten min er mitt eneste våpen, et våpen som de ikke besitter. Hun sier videre, derfor kanskje har de sluttet å slå meg. Instrumentene deres gjør forholdet mer upersonlig og mer vitenskapelig. Dessuten har de sluttet å banne og snakke vulgært, ingen skriker lenger. Det gjør vanvittig vondt i leppene, i ørene, i neglene, i navlen, i skrittet, i lårene, i anklene. Alt gjør vondt på forskjellig måte. Samtidig er jeg uendelig trett. Trettheten kan bli min verste fiende, men også deres. Sitat slutt. Det å skulle gjenetablere trygghet, følelsen av å ha kontroll over eget liv, det å skulle føle seg som en verdig og god person med sine forutsetninger, sin forstand og sin intellekt og sine ferdigheter, det å føle seg som del av en gruppe igjen, av en familie, av en gjeng, alt dette kan ta tid. Og det kan være vanskelig, men det må gjøres. Det er en del av det arbeidet vi ofte kaller for rehabilitering av torturerte. Og så sent som på torsdag så kom det ut en meget etterlengtet rapport, skrevet av Røde Kors, som nettopp beskriver rettighetene som mennesker som er torturert har for rehabilitering, og kritiserer sterkt norske myndigheter for ikke å være tilstrekkelig på banen når det gjelder dette. Det er et arbeid som har pågått i mange år, men jeg var veldig glad for at denne rapporten kom nå. Leo Eitinger, som jo er en sentral person og som jo bidrar veldig aktivt til at det arbeidet som ble blitt gjort om flyktninger i Norge kom i gang. Han har jo da også beskrevet en del ting veldig sterkt. Han skriver blant annet at veldig mange av de tidligere konsentrasjonsleirfangene, de forteller at det ikke er de samme personene som tidligere. De hadde vært utsatt for tortur, de hadde sett og hørt mye. De opplevde seg som veldig annerledes enn det de hadde vært før, og snakket om at de sterkeste erfaringene i fangenskapet, det var å være vitne til andre menneskers lidelse gjennom å bivåne grove overgrep mot andre i fangeleiren, skriver han i en av sine bøker. Og det er jo så sterkt det også, fordi at det er noe som kan medføre at en selv opplever skam og skyld. Jeg leste denne her opp på den konferansen på torsdag da denne rapporten ble presentert, og en av de som var blitt intervjuet på video, og det ble vist på den konferansen rett før selve programmet startet, han beskrev hvordan han har slitt i ettertid, ikke så mye med smerten som ble mot han, men at han ble tvunget til å se overgrep mot en kvinne rett foran seg. Og det har han ikke, altså det har ødelagt hans liv, og han sier også, jeg kan ikke ha noe naturlig liv med min egen kone, for synet av denne hjelpeløse og maltrakterte kvinnen foran ham. Det er smertefullt, og han kunne ikke gjøre noe. Han kunne ikke gjøre noen verdens ting for å hjelpe henne,
Og det jo en utrolig effektiv måte å få et person til å føle seg veldig dårlig på. Leo Eitinger skriver videre en artikkel om hjelp til torturoverlevere. Han sier, la meg først og fremst si, det første steget når det gjelder et alvorlig helseproblem, altså tortur og torturskader, å diagnostisere fenomenet og finne årsaken. Det neste steg behandling, men det viktigste forebygging. Vi må lære at tortur ikke noe som kan håndteres av terapeuter alene. Det et samfunnsproblem og en sak også for legeforeninger verden over. En av de beste måtene å hjelpe torturoffere på å konfrontere stater med sannheten med deres forpliktelser. Og det jo en setning som går bare rett inn i hele det internasjonale FN-arbeidet og menneskerettighetsorganisasjoners arbeid når det gjelder å styrke arbeidet med å forebygge. Det absolutte forbudet mot tortur nedfelt i mange ulike konvensjoner. Ingvild nevnte, og for meg også kanskje den FNs torturkonvensjon den aller viktigste, men altså FNs menneskerettighetserklæring, den vi ofte kaller for den universelle menneskerettighetserklæringen, der står det som artikkel 5, at der står det som en rettighet, vi har rett til å være fri fra tortur. Vi har rett til ikke å bli torturert, med andre ord, og det en viktig rettighet. Og jeg skal si litt om et øyeblikk, om jeg kan si det om en gang, det en rettighet som aldri kan settes til side. Min rettighet til ikke å bli arrestert uten lov og dom kan faktisk settes til side hvis situasjonen så prekær at det må gjøres. I dag settes folk inn i karantener i tusenvis uten lov og dom, men på grunn av sykdom. Alt dette lov. Det lov å frihetsberøve i krisesituasjoner. Det aldri lov å torturere. Og konvensjonen kom før 2001, kom basert seg på mye annen viktig historie. Det aldri lov til å torturere. Men verdens universelle menneskerettighetserklæring, som sagt, sier noe om vår rett til ikke å bli torturert. Den FNs sivile og politiske rettigheter, artikkel 7, det klare torturforbudet, den europeiske menneskerettighetskonvensjonen, som jo veldig sentral i Norge og i Europa, artikkel 3, FNs torturkonvensjon, der alle artiklene dreier seg om torturforbudet og hva man skal gjøre. Og så har vi den som heter tilleggsprotokollen, som også ble nevnt innledningsvis, tilleggsprotokoll til torturkonvensjonen, som bidro til å sørge for at den såkalte underkomiteen for forebygging av tortur ble etablert. Den sitter jeg i nå, og det betyr at vi har et besøksmandat på lik linje med tilsvarende norske organ, som jeg skal også si litt mer om i et øyeblikk. Så torturforbudet altså absolutt. Det kan ikke settes til side, det en del av folkeretten, og ingen situasjon slik at man ikke, altså at man kan legitimere tortur. Det kommer jeg til å si flere ganger, for det så viktig. Og det mange som forsøker å uthule det. Men hva skjer? Og det det som bare liste, veldig tilfeldig liste, eller noe veldig udekkende. Men hva det de viktige tingene? Det klart at lover viktige. Altså hvis vi, jeg har snakket med myndigheter fra land, hvor du faktisk mangler lover for å si, for å kunne fange opp en kriminell handling av typen sint mann skjærer av armen på dame som har vært utro. Dette privatsak. Det kan kanskje i verste fall kalles for en voldshandling. Skjærer du av armen på nabokonen, for dette var faktisk en helt sann historie, så blir du arrestert for da du utrett vold mot andre, men altså overfor egen kone. Den gangen var det ikke lover for. Det kom, og det en av de viktige overvåkningsmekanismenes viktigste funksjon, jo nettopp å se på mangler og hull i loven. Mange land i verden har for eksempel ikke hatt som en straffbar handling at man voldtar egen kone. Det har de fleste land i dag, ikke alle. Første gang jeg spurte myndigheten i Sør-Korea, det var i 2006, om de hadde lover mot voldtekt av koner, altså voldtekt i ekteskapet, så bare, skulle det nå være forbudt da? Det i dag, i aller fleste land, ikke alle. Men det betyr at man kan ikke da straffe folk hvis ikke, sant, det ikke lover mot, hvis det ikke en kriminell handling, så kan man jo ikke straffe folk. Jeg ikke jurist, men det har jeg skjønt. Og det klart at rettssystemet viktig når det gjelder å overholde disse tingene. Og i Norge, så hvis vi føler at vi blitt utsatt for noe som kan ligne som for tortur eller umenneskelig behandling av norske myndigheter, så det jo rettssystemet vi går til. Og får vi ikke støtte der, så kan vi til og med gå videre til de internasjonale systemene. I Norge blir det ofte da den europeiske menneskerettighetsdomstol. Så det jo et langt og viktig system som bevarer våre rettigheter. Undervisning,
kjempeviktig. Vi har hatt alt for lite undervisning. I denne flotte rapporten fra Røde Kors det skikkelig kritisert universitet, høyskoler, og det har ikke stått på forsøk. Forsøk på prøve, da, det skal jeg virkelig si. Kan si mye om, men det skal jeg slippe. Det skal jeg ikke plage dere med. Det har vært vanskelig å få inn noe om dette. Så det komiteen i FN som virkelig følger opp disse tingene, som, skal, som har adgang til rapporter, har adgang til veldig detaljert informasjon i de landene som har sagt seg villige til å være en del, en statspart til konvensjonen, som det heter. Og der blir de sett etter i kortene, og det har de selv sagt ja til, og da må de også tåle å bli kritisert. Veldig viktig. Den der jeg nevnte, den der historien om, om vold mot kvinner, arm mot kvinner, den, der var det... Det ble veldig kritisert selvfølgelig i FNs torturkomité, og faktisk så ble det en lovendring. Og da det sånn, yes. Det spesialrapportør, det nasjonale og internasjonale overvåkningsmekanismer. Og i FN så for eksempel en sånn overvåkningsmekanisme, den jeg sitter i nå, underkomiteen for forebygging av tortur, som reiser på besøk, og stater vet at vi i landet, men vi vet ingenting om hva vi skal gjøre der. De får beskjed om å gi oss et dokument som gjør at vi kan komme inn absolutt overalt når det måtte passe oss. Men de sier alltid, ja, men skal vi ikke stille med bil, skal vi ikke hjelpe, skal vi ikke lage en god reiserute? No. Dere skal ikke ane hvor vi skal, og vårt program så hemmelig at vi får ikke lov til å ta det med på møte, skal låses inn i en safe, ja, når vi på tur. For det at det ingen skal vite om det selv. Tolkene vi av og til må bruke får ikke vite noen ting, og de tror de skal på konferanser og ha med seg pene dresser og høyhælte sko, og så skal vi traske rundt i møkkete fengsel. Så sist måtte jeg ut og kjøpe klær da, til en søtdame. Fordi at hun hadde litt for korte skjørt til å kunne gå i fengsler. Mm. Hun var tolk da. Sånn at det er en internasjonal mekanisme. Vi har jo viktige mekanismer i Norge også, og det viktigste jo det arbeidet som skjer. Da, og det for disse dreier seg om folk som frihetsberøvet, altså som på fengsler, på sykehus med tvungen behandling, eller andre former for institusjoner. Rusinstitusjoner jo ofte lukket, og migrasjonssentre som jeg skal komme tilbake til. Og der har vi i Norge noe som heter forebyggende mekanisme, som under Sivilombudsmannen, og de gjør en fantastisk god jobb. Så hvis dere har noen minutter en dag, foreslår jeg at dere går inn på Sivilombudsmannens hjemmeside, ser på forebyggende utvalg, og ser hva de har der. Dere vil få litt sjokk når dere ser de rapportene. De ligger åpent ute. Fra norsk politi, fra norsk sykehus, fra norske barnevernsinstitusjoner rundt omkring. Det er mye ros, og det er mye veldig alvorlig kritikk. Og det, jeg som ser, bare jeg ser jo ikke, jeg besøker jo ikke i Norge, for det kan jeg ikke, jeg besøker andre steder, og ser mye rart, mye fælt. Men jeg blir veldig forbauset over noe av det jeg leser om norske forhold. Men Nasjonal Forebyggende Mekanisme, fantastisk institusjon, og så har vi Nasjonal Institusjon for Menneskerettigheter, som det som kalles NIM i Norge, som altså også en uavhengig institusjon som skal pushe på norske myndigheter når det gjelder respekten for menneskerettighetene. Og da disse, ikke sant, disse, nå må jeg se litt på tida, vet du, det er jo situasjonen til mennesker i fengsel, som jeg var inne på, det er alle disse tingene her, altså, de skal snakke om dette med avhør, veldig mye av overgrepene mot mennesker skjer faktisk i forbindelse med arrestasjon. Og derfor er det ganske viktig å følge litt med på det. Ja, vi mye inne i politibiler, og ser vi blodflekker, så kan det være fordi at de har tatt inn en person som akkurat har tippet på mopeden, det jo delen for historien vi stort sett hører. Men det kan jo være andre ting også, hvis vi ser personen og vi ser at det arr som for eksempel knyttes til andre former for ting, så er det viktig at her har det sannsynligvis foregått veldig mye bruk av makt og ulovlig makt. Da. Det å putte 4 voksne mannfolk i bagasjerommet på en bil, altså en litt stor bil riktig nok, men det er også en grusom umenneskelig behandling som tenderer til tortur, og det er definitivt autoriteter som gjør det. Sånn at det er en del slike ting, og det er viktig å få inn gode rutiner, og noen sier jo at den beste rutinen for å forebygge tortur, i hvert fall innenfor politivesen, det er jo å ha alle avhør videotapet, altså at man faktisk hele tiden har videoovervåkning på avhør. Det ble gjort da Behring Breivik ble avhørt, for man kan gå tilbake igjen og si, man hadde faktisk et tikkende bombescenario, allikevel var det ingen som utsatte han for en type avhør som ville være forbudt, snarere tvert imot, og dette er filmet. Så det er veldig viktig rundt omkring at slike ting skjer.
Sånn at, og der ser dere også situasjoner der stater unnlater å beskytte og gripe inn. Det kan være menneskehandel. Ja, vi vet at det foregår, men altså, vi har ikke kapasitet til å gjøre noe særlig med det. Det kan være overgrep mot barn, det kan være overgrep mot kvinner. Og en av de tingene som faktisk er staters overholdelse av de internasjonale konvensjonene på, det er jo alle disse tiltaksplanene som norske stat er veldig god på. De er veldig gode. Tiltaksplaner mot kjønnsbasert, eller mot vold i ekteskapet, tiltaksplaner mot seksuelle overgrep mot barn, tiltaksplaner i forbindelse med kjønnslemlestelse, mot tvungen ekteskap eller barneekteskap. Dere er sikkert kjent med alle disse, det kommer jo gjerne ut, men det er ofte veldig gode dokumenter, og det er veldig viktige dokumenter, og det sier jo noe om hva vi vil at norske helsearbeider, norske sosialarbeider, lærere, foreldre, andre skal vite om for å forebygge den type vold. Og det er statsansvar å sørge for dette. Mange land har ikke det. Og en av de tingene de får anbefaling om er dere må ha en tiltaksplan om hva dere gjør når det gjelder for eksempel vold mot barn. Skal den henlegges? Skal den undersøkes? Hvordan beskyttes barn? Så igjen, stater gjør seg skyldige ved at de ikke følger opp disse tingene. Og det er da tilbake til tikkende bombescenario. Er det noen gang legitimt å torturere? Nei. Og det er, hver gang det skjer alvorlige ting, så er det jo mange som sier jo, det der med tortur, det får vi bare innføre igjen, for det er så effektivt. For det første sier jo både CIA og FBI, hvis man har dem på tomannshånd, holdt jeg på å si, jeg har snakket med folk oppe i det systemet, og de skriver jo om det også. Det er faktisk ikke effektivt engang. Det gir ikke god informasjon. Og det er jo den ene siden av at man ikke skal torturere, det andre er jo at det er forbudt. Men dere vil se i dag stadig vekk et forsøk på, men skal det likevel ikke være lov på en eller annen måte. Nå kommer jeg til liksom hovedtema da. Så skru klokken litt tilbake, er du snill? Ja. Altså det som og grunnen til at jeg tar opp dette nå, det er jo fordi at disse temaene, nemlig det som skjer innenfor væpnet konflikt og det som skjer innenfor migrasjon, faktisk er blitt veldig vesentlige områder å se på innenfor menneskerettighetsarbeid. Vi, Elisabeth og jeg og flere, ja, hele rekka der, har vært på menneskerettighetsfilmfestival nå i en uke, dokumentasjonen. Og hva var det? Det var væpnet konflikt og overgrep i væpnet konflikt. Ikke nødvendigvis akkurat bombene, men seksuelle overgrep, bortføringer, altså avhør av barn, altså fryktelige ting. Og så var det vonde og ferdige ting i forbindelse med migrasjon, med veldig tøffe fluktreiser fra Afghanistan og fra Syria, og så videre. Og der, man går ikke umerket ut fra en eneste sånn film, og det er alvorlige menneskerettighetsbrudd i disse spesielle sammenhengene som det da er snakk om. Og det som jo faktisk er, og dette er fra Mary Robinson, som var tidligere eller høykommissær for menneskerettigheter, hun sa da for en del år tilbake at jeg får stadig vekk og mer alvorlige meldinger om at det foregår overgrep, seksuelle overgrep mot kvinner i krig, og også at dette blir anvendt som en krigsmaskin eller som et våpen i krig. Ja. Og ja, men det var med Robinson kanskje det. Og det som dette kartet hentet jeg frem for et par år siden for å vise hvor er det i dag man faktisk særlig ser den form for seksuelle overgrep i krig. Og jeg lette etter et siste oppdatert kart. Nå var det ikke laget en sånn type kart, men det var laget med beskrivelse. Og det landet som ikke er med her, men som i dag faktisk står på veldig høyt, er Afghanistan. Og den står ikke på denne listen, men Afghanistan er jo inne der også som et av landene, og selvsagt også Syria, som da heller ikke av en eller annen grunn står der. Så de to landene i dag er også dessverre med på å få dette tallet høyt. Og det var altså først på 80-tallet, og kanskje på 90-tallet, midt på 80-tallet, begynnelsen av 90-tallet, at man begynte å se på dette som et overgrep. Og jeg fortalte til Evelyn i pausen i sted at jeg opplevde selv å reise til Genève på 80-tallet og be om penger til prosjekt som skulle yte psykologisk bistand til kvinner som har vært utsatt for seksuell vold i krig. Og fikk beskjed, sexual violence, that's not a human rights violation, it's criminal. Og så sier jeg, men kan jeg få da penger over torturfondet? Sorry, this is not torture. Det er det jeg satt på møte selv og fikk høre dette. Sånn sier man ikke i dag.
I dag det noen som forsøker seg. Noen forsøker seg, men det jo fordi at de har glede av det, eller de vil ha ryggen fri. Men I dag det helt klart, det jo, ikke sant, det regnes som en krigsforbrytelse. For de sitter jo I straffedomstolen I Haag og stiller folk til retten på grunn av disse tingene. Så I klart, I dag det ansett for å være en meget alvorlig menneskerettighetsbrudd. Det en helt uakseptabel menneskerettighetsbrudd i lys av krig. Og krigen har sine lover, og tortur ikke lov I krig. Står det veldig klart i Genève-konvensjonen, de såkalte humanitære reglene. Og det var på verdenskonferansen I Wien I 1993, som ble en veldig viktig konferanse, hvor disse hendelsene I Bosnia da ble særlig kjente, og etter det så har det jo skjedd mye på den fronten. Men det har tatt tid, men det har skjedd mye. Og vi snakket jo innledningsvis om Nobelprisen til Nadia og til Mukwege, som jo selvfølgelig var virkelig å sette fokus på denne problematikken. Det var verdenskonferanse I 2014 med veldig mye oppmerksomhet også I Norge, som het Global Summit to End Sexual Violence in Conflict. Og ja, vi vil alle mot sexual violence I sin alminnelighet, men altså det at det skjer som en del av konflikt var altså blitt så stort at man har en kjempediger konferanse I London hvor alt dette kommer. Likeledes kom det da for et par år siden en rapport fra Guterres som om dette I FN-sammenheng, og det tragiske, og en av filmene faktisk som Elisabeth fikk satt I, på programmet på filmkonferansen, eller filmfestivalen, beskrev blant annet uvilligheten fra FN til å undersøke, eller I hvert fall deler av FN til å undersøke overgrep som foretatt av de med blå hjelmer, altså fredsstyrker. Tenk på det, det kommer inn fredsstyrker, og så øker prostitusjonen. Det kommer inn fredsstyrker, og så øker seksuelle overgrep mot barn. Og det kalles jo også av og til for overlevelsesprostitusjon. Den eneste måten mamma kan få penger til mat for å kjøpe til barna, ved at hun prostituerer seg. Ikke sant? Ja, kanskje det ikke så mye vold inn I bildet der, men det altså en form for prostitusjon og en aktiv og systematisk utnyttelse av mennesker I nødsituasjon I krig av personer som der for ett eneste formål å sørge for krig og, nei, sørge for at krigen slutter og beskytte befolkningen. Så dette så tragisk at det holder meg våken om natten og det selvfølgelig store deler og generalsekretæren helt klokkeklar, han rasende på disse tingene og ja, vi må bare se hva som kan skje videre og jeg håper jo at man får tatt dette skikkelig ved roten. Vi hadde giverkonferanse I Norge I fjor, hvor land møttes for å gi penger til dette her. Verdenskonferanse I høst. I det hele tatt, det skjer veldig mye. Og kanskje de viktigste tingene igjen på overordnet basis, og det derfor det så tragisk at FN ikke alltid klarer å holde styr på sine egne folk. Og det jo, jeg må bare si det en liten parentes, at hvis for eksempel franske styrker har blitt tatt I å handle ufint, så sier FN at de er under FN-kommando, men ansvaret for opplæringen på fransk side. Og når du spør da fransk side og sier hvorfor I verdens land har dere ikke skikkelig opplæring og skikkelig etiske regler for soldaten dere sender inn I FN, nei, men de jo nå under FN-kommando. Ikke sant? Har dere hørt den før? Den ene skylder på den ene, og så skylder de på den andre. Forferdelig. Men det som jo kom, og I år et 20-årsjubileum for den mest kjente, den første, nemlig 1325, kvinner og sikkerhet og fred, hvor man blant annet ønsket å få kvinner mer med på banen når det gjaldt fredsarbeid, men selvfølgelig også hindre overgrep mot kvinner. Og så det kommet en rekke resolusjoner etterpå, og alle disse handler på ulike vis om forholdet mellom kvinner, vold, seksualitet. Og som sagt, det 20 år siden den kom, om sikkerhet og fred, mens de andre har veldig mye dreit seg om former for seksuell, former for vold mot kvinner og barn I konflikt. De minner om at seksuell vold blitt en del av internasjonal straffedomstolens område. Det den resolusjonen fra 2008. Noter at til tross for mange sterke fordømmelser av dette, så denne formen for vold utbredt, systematisk og med en ufattelig brutalitet. Sånn at vi langt, og dette var 2008, den resolusjonen kom, men disse viktige dokumenter. Og bare for å vise dere, altså selv fra da FNs torturkomité, skriver da om, har da som en anbefaling, konkret da til Peru, at man ikke har tilstrekkelig grad hatt en rettsoppgjør for de seksuelle overgrepene som de militære gjorde mot kvinner og barn under den voldelige perioden I landet. Og det var da
en kjeft, ikke sant, til myndighetene for at de unnlater å følge opp dette, inkludert yte selvfølgelig hjelp og rehabilitering, som denne minner så veldig om, også et statsansvar. Vi har disse såkalte bærekraftmålene fremover. Og, la meg se. Det både om, det likestilling og fred, og begge de to synes jeg jo kommer inn veldig sterkt når det gjelder denne tematikken her. Og det har blitt en større fokus på å hjelpe, og du nevnte jo i Stengvild Health and Human Rights Info med arbeid for, som vi har jobbet med en jentegjeng, for å si, i en del år nå, for å utvikle noe som kan bidra til at hjelpere rundt omkring i verden kan hjelpe kvinner som har vært utsatt for slike overgrep i situasjoner hvor det kjempelangt til psykologer, kjempelangt til andre som kan bidra, men altså styrke hjelpearbeider rundt omkring. Og det som veldig hyggelig for oss, altså til tross for igjen den tragiske rammen for dette arbeidet, jo at denne boka som først har kommet ut i 2014 på engelsk, i dag blitt oversatt til en rekke språk. Jeg hadde bare disse tilgjengelig, men du vet om flere, du Elisabeth. Og det betyr jo at dette brukes, og det det vi beskriver som det ikke et spesialisttjeneste, det hjelp, litt umiddelbar hjelp, og at hjelpere skal bli tryggere på å kunne gjøre noe. Mange tør ikke å nærme seg det, for det for farlig og for guffent, og man selvfølgelig redd for å gjøre vondt verre. Vi ønsker å prøve å gi folk et verktøy som de kan møte kvinner i den situasjonen. Jeg har nevnt nå seksuelle overgrep i krig og konflikt, men vi har jo så mange andre ting, og vi vet jo at tortur og overgrep i forbindelse med migrasjon, som jo en konsekvens av væpnet konflikt, også omfattende. Og i dag har vi et enormt høyt antal mennesker som på flukt. 25 millioner krysser grensen. Og da må vi huske på at sannsynligvis rundt 43 millioner mennesker i denne verden i dag internt fordrevet, eller det som ofte kalles for internflyktninger. IDPs som forkortelse. Og det betyr... Og det betyr at de ikke har krysset grenser, landegrenser. Men de befinner seg andre steder i landet sitt hvor de ikke kan komme ut eller videre. Så det og i den sammenhengen, ikke sant, dette bilder som vi har sett så alt for ofte, sånne bilder som dette. Og i dag kunne vi sikkert ha hentet frem mange, vi har sett det på film eller på nyheten allerede, hva som skjer nå på grensen mellom Tyrkia og Hellas. Erdogan sier at nå makter vi ikke mer, og det ikke så ofte jeg skjønner Erdogan, men jeg skjønner det jo litt også. Hvor resten av verden når dette skjer? Og så vet vi nå at det brukes tåregass og all verdens for å hindre at de kommer videre. Og så vil jeg ikke sitere hva norske politikere sier om dette, for det egner seg ikke på en søndag, men det ikke så veldig oppløftende. Så den såkalte flyktningkrisen har jo åpnet da opp for også frykt og diskriminering og forsøk på å redefinere internasjonale forpliktelser, og også der migrasjon knyttes opp mot terror og frykt. Og det må vi ikke glemme, at i mye av den måten ting snakkes på i dag, så på en måte alt sauset opp. Det liksom far. Det er terrorisme, det er religion, mye, og nå selvfølgelig med sykdommer som kommer inn overalt. Så er klart at det mange grunner til å være redd, men det kan jo veldig fort bli et diskriminatorisk bilde. Og det som ganske viktig at begrepet diskriminasjon, eller diskriminering eksisterer i artikkel 1 i torturkonvensjonen som definerer tortur. Det betyr altså at det også å anse som tortur handlinger, altså handlinger som også definert av diskriminatoriske grunner. Altså jeg gir deg en ekstra tøff runde fordi at du lyshåret og bruker briller. Altså det sånn det er helt noe bestemt med deg som gjør at du får det litt ekstra tøft. Og det klart at det ganske interessant, for i disse sammenhengene hvor vi ser at det mye diskriminering og mye utestenging av grupper, så akkurat det interessant i forbindelse med torturforbudet. Det vi ser dessverre ofte i dag, det jo nettopp en samtale som preget av mye hat, diskriminering, avskrekking, og man spør om retten til asyl, den også viktig dette med, det egentlig sånn? Det har vært forsøk fra skandinaviske politikere å si at det vel egentlig litt overdrevet dette med at alle har rett til å søke om asyl. Alle har ikke rett til å få asyl, det helt riktig, men alle har rett til å søke om asyl. Så må det vurderes om de har beskyttelsesbehov eller ikke, men å begynne å si at man skal gjøre noe med det, da går man inn i verdenserklæringen, og det ikke så durt. Et politikerspråk som snakker om dem og oss, migranter som kriminelle voldtektsforbrytere, og som også jeg hadde en slide for en god stund siden som politiker som gjør rare stunts. Husker dere hun som kastet seg i Middelhavet og sa det var ikke så gærent? Hun med overlevelsesvest, jeg skal ikke si det. Mm.
Ja. Som kunne ikke skjønne hva folk holdt på med. Og så her, ikke sant, bare sånn plakat som det der er. Det sier jo litt. Sånn at det jo med en, og det her har du den fra den universelle menneskerettighetserklæringen, artikkel 14, at enhver har rett til å søke om asyl. Og så, som sagt, må du vurdere om de har beskyttelsesbehov, og det er klart det er mange som ikke har det, men det er mange som har det. Dette er bare bilder sånn for å understreke litt av hva som har skjedd med den offentlige samtale, og at det på en måte har blitt litt lov å være både mer rasistisk og mer nedlatende enn det kanskje har vært i stund. Og det er jo fordi at vi har veldig, ikke gode, fryktelig dårlige modeller, som da fortsetter å si ting som vi alle sammen, som er støtende for oss alle. Men det er blitt mer lov, og det er ikke så bra. Og avskrekking er jo litt i form av at forholdene i mange steder er blitt dårligere. Man har liksom lagt det ned på et, og det sier ikke noe gærent, men et nøkternt nivå. Jeg tror ikke det er umulig. Men kanskje har man gjort det noen steder, ikke i Norge, men mange steder veldig ekstremt dårlig. Mye tidlig avslag. Vold på grensene, det ser vi jo nå i dag. Åpne mottak stenges. I Ungarn finnes ikke ett åpent asylmottak lenger. I Norge er heldigvis alle mottakene bortsett fra Trandum åpne. I Ungarn er det ikke ett åpent mottak igjen. Fengsling og bruk av lukkede mottak. Folk holdes på steder uten utgang, for eksempel øyer. Vi har jo flere eksempler på det. Nedprioritering av redningsoperasjoner på havet. Han som ble arrestert, som har blitt arrestert fordi at de reddet. Heldigvis er hun jo blitt fri, den kvinnelige kapteinen, som jo har vært i rettssystemet nå i hvert fall 3¼ år, for hun reddet da en båt, tok det med på land. Og vi vet jo at mange opplever veldig alvorlig overgrep underveis, og igjen er dette blitt en del av det vi må se litt på internasjonalt. Hva skjer for å beskytte folks rettigheter? Vi tenker på alt som skjer i forbindelse med smugling, overgrep i forbindelse med smugling, hva folk da må betale smuglere, og det er jo blant annet menneskehandel, prostitusjon og så videre. Dette er veldig alvorlig overgrep, og det er blitt en del av det man er nødt til å se på hvis man mener alvor med å utradere tortur, eller da opprettholde torturforbudet internasjonalt. Dette er bildet fra Human Rights Watch i Ungarn, som viser dette her. Det ble også illustrert veldig godt på en av de filmene vi så på filmfestivalen nå. Ja, dette er hvordan forholdene noen steder er ille. Jeg har selv vært på sånne steder, og det er ikke bra. Og vi ser også at det er blitt en økende bruk av fengsling og arrestasjoner. I Ungarn er det blitt sånn nå at de som kommer over grensen settes i lukkede leirer uten utgang, inntil noen har bestemt at de kan gå ut. Det har også blitt mer og mer, og FNs høykommissær for flyktninger har markert det som problem. Dette er et eksempel på en sånn container-leir som finnes nå rundt omkring. Jeg har vært og intervjuet barn også i slike leirer, og det er ikke morsomt. Dette er grus, og dette er veldig, veldig mye med sånn piggetråd. Og det er ikke noe som slår dem. Altså, det er ikke sånn de får seng, og de får mat, og de får helse. Altså, helt sånne rudimentære ting. Men utenfor et av disse stedene hvor jeg snakket med en familie med 4 små livredde syriske barn, så satt en bitteliten dame som jeg tenkte du skulle sittet med strikketøy, du jenta mi. Hun var en godt voksen dame, så ut som en liten bestemor. Hun var liten, satt på en stol, så hadde hun altså det største håndvåpen jeg har sett i mitt liv. Så sa hun, hvorfor i verden du sitter 3 meter fra 4 små barn som har kommet hit fra Syria? Nei, det var liksom, så sa jeg, kan du ikke ta et strikketøy? Ja. Nei, det var hun utførte ordre, men hun skyter ingen, det er ikke det, men altså, de kan ikke engang gå bort på rommet ved siden og gå på do eller dusje eller sånt, uten å gå forbi denne egentlig kjempesøte lille damen, med altså jeg tror det er det største håndvåpen jeg har sett. Helt for meg virker det temmelig unødvendig, og særlig sant, hvem skal kunne klare å forsvinne derfra. I Norge har vi kun åpnet asylmottak med ett unntak, Trandum. Det er, vet vi, og er blitt kritisert med jevne mellomrom. Det har vært institusjoner, det har vært menneskerettighetsforsvarere, alle mulige folk som har vært inne og sett på dette, og kritiserer forholdene, særlig var det forhold for barn, ikke noe særlig uavhengig helsetjeneste. Men det er liksom det eneste vi har, ellers så har vi heldigvis åpnet. Australia har jo 2 øyer, det ene er Manu og Nauru. Og den komiteen jeg sitter i nå er nå på vei, skal besøke Australia nå om et par 3 uker, og blant annet disse lukkede leirene da. Jeg har vært på Nauru selv. Der ser det utrolig lekkert ut, ser ut som en skikkelig sydhavsøy, noe det jo faktisk er. Men hvis jeg hadde tatt kamera liksom en halv meter frem, så var det bare søppel og elendighet, og så var det altså
store deler av landet var bygd inn som en sånn lukket leir. Og helsetilstanden i disse lukkede, og nå har vi selvfølgelig Moria-leiren, som dere alle sammen har hørt om. Og det vel i den stedet i dag som regnes for å være kanskje et av de absolutt aller verste. Jeg har en god kollega som heter Katrin, som der mye, og hun har av og til lagt ut på Facebook hvor hun beskriver, og da bare renner tårene hennes, for hun der da for Leger uten grenser. Og det hun beskriver derfra sånn at man nesten ikke kan tro det mulig. Og der altså, det er plass opprinnelig, leste jeg, til 3000 personer. I dag det rundt 30.000 der. Så kan vi bare si jo litt. Og en australsk psykiater som heter Proctor, som har gjort en del undersøkelser av barn og voksne på Nauru, en australsk person, og han sier at det veldig åpenbare endringer i folks psykiske helse, og de kommer jo fra masse rare steder. Jeg hadde jo aldri trodd at jeg skulle møte en person fra Iran, Irak, på Nauru, eller var mange fra Afghanistan, og mange fra Rohingya eller fra Myanmar. Så tenk på disse fluktrutene de har før de kommer dit. Veldig mange havner på Indonesia eller på Sri Lanka, særlig Indonesia. Der setter de ut med ganske dårlige båter. De båtene synker et sted utenfor den australske kysten. Der må jeg si den australske kystvakten, i hvert fall i veldig mange år, har jo plukket opp alle. De har plukket opp alle. Men det de av og til gjør at dels har de gått tilbake der de kom fra, eller som det nå har vært de senere årene, setter dem på øyer. Og de øyene ikke australske øyer. Nauru har en helt egen liten president. Jeg sier liten for at jeg tror at alle ganske runde der. Og det fordi at de gror ingenting der, det bare søppel. Men de importerer fryktelig mye usunn mat. Så jeg var i et av fengselet, så sa jeg til han, sjefen der, hvor mange folk kan gå inn her? Ja, så sa han sånn på meg, ja, din størrelse 15, men vår størrelse 5. Men det såpass usunt, så veldig rar liten øy, men det en egen uavhengig republikk, med da, som leies for å bygge disse leirene for australierne. Og de helsetilstandene der, og så det med helsen, jo på en måte da under Australias ansvar. Og det, som man sier, det mye selvplaging og selvskading. Og til og med i den perioden da vi var der sist, så sydde folk igjen munnen sin. Det skjer i en del av disse leirene, har jeg hørt. Det mye, så det mye, mye alvorlig og mye trist. Og alle disse tingene det var jo ikke noen som satt og bestemte seg at dette skulle være bare smertefullt. Altså, noen har jo tenkt at man skulle jo redde folk, men det klart at når man lager slik, når man konstruerer den type ting, så det i hvert fall, så kan jo ikke stater si at de uskyldige. Ikke sant? De har bidratt til å smertepåføre med en intensjon som har å gjøre med avskrekkelse og gjøre selvsagt, fordi at land jo, og man kan jo se det som legitimt også, redd for at man skal ha så mange at man ikke kan gi dem et skikkelig liv. Men det betyr i hvert fall at noe av det som man opptatt av i dag, å arbeide mot alvorlige overgrep mot mennesker, da først og fremst tortur og umenneskelig behandling, det også da det søkelyset satt på disse tingene, satt på forhold på flukt, forhold til på asylmottak eller på særlig disse lukkede mottakene. Og jeg har selvfølgelig ikke beskriver norske asylmottak i denne sammenhengen i det hele tatt. De åpne, og det tross alt selv om det nøktern standard, så det annerledes, selv om det mye vi kunne ønsket oss annerledes der også, selvfølgelig. Men det jo der hvor situasjonen blitt helt umenneskelig. Moria det blitt sånn på Lesbos. Vi ser nå bildene mellom disse grensene. Nedover i Europa det mye vold på grensene, mye bruk av sjefere, mye bruk av sånne hva heter det, ikke balltre, men ja, for en av de tingene vi gjør nemlig når vi på fengsel, vi ser etter balltrærne, og så sier vi hvor ballen. Fordi at de sier at de bruker til sport, og så sier jeg, men vil gjerne se ballen også, men det har ingen klart å vise meg. Så de balltrærne brukes til noe annet, men sånne, ja, sånn som de bruker. Sånt ser man mer og mer på grensen, og for eksempel Helsingfors kommitté rundt omkring i Europa, og andre, Leger uten grenser og andre, påpeker jo nettopp disse tingene, og kritiserer myndigheter også for det. Så da helt til slutt, så vil jeg bare drive litt grann mer reklame for Health and Human Rights Info.
På denne nettsiden her kan dere gå inn og finne veldig mye informasjon om forholdet mellom helse og menneskerettigheter. Da vi satte I gang med dette, var det med et ønske om å gjøre helsepersonell mer orientert og mer oppmerksom på menneskerettigheter. Og vi har også prøvd å gjøre menneskerettighetsfolk litt mer oppmerksom på helse. Men her det også tips og ideer og tiltak man kan gjennomføre for å gå inn og bidra overfor mennesker hvis rettigheter blitt brutt på brutalt måte, og som jo gir nødvendigvis veldig alvorlige helseproblemer. Alle de tingene jeg har beskrevet I dag jo dessverre noe som skaper langvarige og alvorlige skader og mye behov for hjelp. Så det liksom et lite forsøk på å bidra inn i den diskusjonen og inn I opplæringen også av helsepersonell. Tusen takk, Nora, og jeg vil bare foreslå at du blir stående her, for at nå åpner vi for spørsmål og kommentarer. Jeg tenker at det enkleste at du bare står her, for det ikke meg som skal svare, det helt sikkert. Jeg kan sikkert spørre. Så da, tusen takk for et fantastisk opplysende og godt oversiktsforedrag, samtidig som du gikk I dybden på mange av temaene, som sterke og vonde å høre om. Ikke minst dette med kjønnsbasert vold I krig og konflikt. Så jeg tenker at vi starter med en mulighet for å stille spørsmål eller komme med kommentarer. Eventuelt ting som må oppklares. Da det flere hender allerede. Da kommer Nina rundt med mikrofonen. Da det deg først. Vær så god. Gjerne si navnet deres først bare. Ja. Hvordan holder dere? For det jo resolusjoner og av og til så kan det se ut som om ingenting skjer. Mer og mer problemer og greier. Det liksom det første jeg tenker. Hvordan holder dere ut med dette? Du skal få svare på det. Ja, nei, takk skal du ha, Berit. Det veldig, veldig hyggelig å se deg her. I går delte jeg ut en menneskerettighetsfilmpris, og da siterte jeg en av de damene jeg hadde hørt på en film som virkelig har det tøft, en journalist I Mexico, som stadig vekk trues på livet. Og hun sa at det er en moralsk forpliktelse å være optimist. Alternativet å gi opp. Og det tenker jeg, det synes jeg en god setning, så det brukte jeg I går da jeg skulle holde et liten innledning. Og altså, jeg tenker at det som jo virkelig noe å tenke på, at det så mange der ute som jobber med disse tingene, og som selv utsatt. Det sånn som jeg har det, for å si det sånn, hvis jeg bare begynner med akkurat det, så jo jeg I en situasjon hvor jeg til og med får utmerkelser og får hilse på kongen. Altså, ikke sant? Tusen takk for at du gjør det du gjør. Og det er ikke det som har drevet meg for all del. Jeg har holdt på I 40 år. Men det en helt annen type sånn, ikke sant, invitert å snakke om disse tingene til folk som interesserte. Og det betyr jo noe, for da vet du at du kan, da du med på å bidra til å gjøre ting kjent og til å få noen meldinger ut og gjennom. Og hvis man tenker på det helt konkret FN-arbeid og sånt nå, så har jeg jo, som jeg nevnte I sted, opplevd at ting blitt annerledes. Altså lover og praksis har endret seg etter at landet har fått kritikk. Og det klart, da føler man jo, uff, da var det verdt det. Vi opplever jo stadig hvordan folk som ute på og hjelper, sier at dette var nyttig, dette var et viktig verktøy, og da gjør det ikke noe om du selv litt sånn trøtt innimellom. Men så det jo de som jo ikke har en sånn støtte, hverken snarere tvert imot, som blir ansett for å være farlige og provoserende. Og I dag det flere menneskerettighetsforkjempere som blir utsatt. Og det igjen jo dette mye av filmene dreier seg om. Folk som selv jobber mot tortur og som arresteres. Folk som jobber mot vold mot barn, som utsettes selv for vold, til og med trusler overfor egne barn. Og så sent som forrige søndag satt jeg og snakket med sivilombudsmannen I Ecuador. Han hadde fått en bombe
in i huset sitt, og det var en telefon. Dere klar over? Kom dere ut av huset, nå sender vi inn en bombe. Han jobber mot tortur, han jobber mot veldig dårlige fengselsforhold, han jobber mot at politiet har brukt veldig mye makt i forbindelse med noen demonstrasjoner. Og han, det var andre ganger da snakket man i løpet av en uke, og første gangen hadde ikke den bomben skjedd engang, men det hadde skjedd andre ting. Og det folk som, altså, det ikke, altså ikke at det noe bedre at det aktivister, men altså sivilombudsmann. Sånn. Utsettes for sånne ting og han, det rettigheter man kan ikke påstå at det staten det kan man ikke gjøre men staten har jo et kjempeansvar til å undersøke hva, dette, hva som har skjedd og hvis en mann som da faktisk utøver statsplikter for det det å være sivilombudsperson ikke på vegne av staten men altså de skal sant, som uavhengig organ så må de i hvert fall sørge for at han blir beskyttet så, så det Og jeg, men jeg tror det i nettverket som internasjonalt nettverk, altså organisasjoner, frivillige organisasjoner, fellesskap, alle disse tingene, kjempeviktig for at folk skal orke. Da det deg. Kommer mikrofonen nå? Ja, du har egentlig nevnt det litt allerede, at jeg ser det rundt omkring i verden, at situasjonen blir vanskeligere. Kan du kanskje si litt om hvorfor du tror det skjer? Og hva du tror, la oss si, om denne bølgen, sånn denne backlash-bølgen, om du tror at den går over, eller kan gå over? Ja. Ja, jeg håper det. Jeg håper jo det, selvfølgelig, fordi at det har jo vært, det er jo mange som sier at liksom, menneskerettigheter i ferd med å tape terreng. Men jeg også redd for at hvis man sier det ofte nok, så begynner man å tro det, så jeg pleier å si at nei da, man bare står på. I dag det jo blitt ganske mange internasjonale resolusjoner også, og så sier noe om statsparters ansvar til å sørge for at menneskerettighetsforsvarere ikke utsettes for våre overgrep, og at det ikke sanksjoner mot folk som melder fra. For eksempel, det ene jo de som på en måte bruker livet sitt, eller bruker mye av tiden sin til og slåss mot menneskerettighetsovergrep. Ikke sant? Det er det en god del som kaller seg for menneskerettighetsforsvarere. Men som alle de som for eksempel som vil legge inn en sak, eller som fordømmer en general som har voldtatt dem, eller deres mor, eller hva som helst. Altså folk som skal reise og anmelde saker, og bringe saker for retten, de utsettes for ting. De som samarbeider med oss når vi ute i fengsler, en av de første tingene vi gjør når vi kommer inn til en direktør på et fengsel, å si at det skal ikke være noen form for negativ tilbakemelding eller noen form for represalier mot de som samarbeider med oss. For dette systemet ville ikke ha kunnet virke hvis vi ikke hadde snakket med noen. Det gjelder samtale med ansatte, og det gjelder samtale med innsatte. Derfor har ikke vi lov til å snakke med innsatte uten eller med tilstedeværelse av vakter, så de må alltid ut. Så har vi med oss en vakt, og så låses vi inne i cellene med alt fra 4 til 70 mann, eller ja, damer også. Jeg ble låst inne, og så glemte de å hente meg ut. Det var heldigvis en damecelle med 70 damer, de syntes det var veldig morsomt. Men uansett så snakker vi da sammen med dem, og da skal vi være veldig klare på at det konfidensielt. Vi rapporterer ikke videre, annet enn i generelle vendinger til myndighetene selvfølgelig. Og at det ikke skal være noen form for represalier mot folk. Og en fin måte å sjekke ut det på jo at man, la oss si dagen etter man har vært et sted, plutselig kommer helt intetanende tidlig neste morgen, og spør liksom, hadde skjedd noe, skjedde det noe i natt? Var det noen som gikk inn på cella og begynte å slå liksom, etter at dere hadde snakket med oss? Så det er klart det er mye arbeid i gang også for å sette lys på dette, og det var det ikke før. Altså, begrepet Human Rights Defender liksom et litt nyere begrep, og haugevis av resolusjoner, blant annet etter veldig mye pushing fra norsk side, resolusjoner hvor alle land forplikter seg til å beskytte menneskerettighetsforsvarere, fordi at det på en måte en lakmustest i et samfunn når det gjelder både ytringsfrihet og andre ting. Så det er viktig. Da har vi en bak der først, og så det deg på. Varsågod. Ja. Gi en gjerne navn hvis det ok. Ja, mitt navn Jorunn Hermansen. Jeg vil gjerne høre litt om i forhold i Norge. Personer som har vært utsatt for tortur i Norge, hva slags hjelp kan de forvente å få? Det var første spørsmål. Og det andre hvem
da er det som har kompetanse til å gjøre dette? Mm, mm. Altså, du kan si at noe av det som, og det et utrolig relevant spørsmål, og det veldig dagsaktuelt, også etter at denne rapporten til Røde Kors kom på torsdag. Og fordi at det som Røde Kors minner om, jo at norske myndigheter, som alle andre myndigheter som har skrevet under på torturkonvensjonen, har en forpliktelse til å yte rehabilitering for mennesker som har vært utsatt for tortur. Det en av disse absolute rettighetene. I mange år så hadde vi, så var det et system i Norge, altså vi har norske planer har hele tiden vært at det skal være det ordinære systemet, det ordinære helsetilbudet som yter. Men for at det norske helsevesenet skal være i stand til å gjøre det, så må det ha en spesialkompetanse. Slik at det ble jo opprettet noe som et psykosociale team og psykosocial sentra med personer som hadde jobbet mye med disse tingene, og som da både drev undervisning, veiledning, klinisk behandling og forskning, altså rett og slett en sånn kunnskapsnav. Det ble nedlagt for en del år siden, slik at i dag liksom kompetanse og klinikk veldig flyttet, og det såpass mange føringer på hvordan psykisk helse skal håndteres ute i systemet, at så lenge vi ikke har noen på en måte spesialregler for at blant annet torturerte, de må ha mer tid, de må ha samme behandler, de må ha samme tolk, det må gå over tid, det ikke sånn at fire ganger så kan du gå ut. Det kan ofte ta lang tid å få etablert en relasjon. Altså du må huske på tilliten, under de små eksemplene jeg har gitt, tilliten til andre mennesker, konsekvensene for meg ved at jeg forteller deg hva som skjedde der. Jeg vet ikke om du har noen kontakter inn et eller annet sted, så kanskje går det ut av min familie hjemme hvis jeg forteller deg ting. Taushetsplikten er ikke så opplagt for alle, sånn at bare det å, for eksempel på psykosocial senter, så hadde vi det jo sånn at vi gjerne brukte både 3 og 4 timer for overhovedet å komme i posisjon til å begynne å jobbe. Ikke fordi at vi forpliktet dem til å jobbe med noe tortur, for jeg sa at man må ta de tingene man tenker at man vil ha i den rekkefølgen det tar. Men mange steder nå, så har de, når de har hatt 4 timer, så har de liksom brukt opp kvoten sin. Men da kom jo vi i gang, og vi hadde jo faktisk det problemet at når vi skulle nedlegge, så var det jo veldig mange som hadde gått lenge og som ville fortsette å gå. Heller da annen hver uke, kanskje til og med hver tredje uke, for det såpass tungt. Mange sier, jeg kan ikke gå så ofte, for jeg må bruke tid til å komme meg igjen før neste time. Og så er det veldig viktig at det er vedkommende selv som bestemmer hva du vil bruke tiden på, for det kan være at noen sier, jeg har veldig mye vonde historier som jeg kan snakke om, men for meg nå, jeg må rett og slett få hjelp til hvordan jeg skal klare å tenke om morgenen, hvordan jeg skal klare å få ungene på skolen, hvordan jeg skal beholde motet til å kunne gjøre det, så vil jeg gjerne komme tilbake igjen til noe av dette andre etter hvert. Og det har jeg opplevd flere ganger. Nå liksom tiden inne, og da kan jeg kunne si den gangen, da har vi tid. I dag vet jeg ikke. Når jeg nå snakker med yngre kollegaer rundt omkring som jobber med det, så sier de, vi redde for å åpne opp dører, for, ikke fordi at vi ikke vet hvordan vi skal håndtere det, men for vi tror ikke vi får lov til å bruke så mye tid med de menneskene som vi mener at vi skal. Og det får meg til å gråte. Og da var det myndigheter til stede, og de sier, norsk behandling av torturerte er fragmentert, tilfeldig og personavhengig. Veldig tydelig. Mm-hmm. Ja, takk for et godt spørsmål. Da er det deg, og så er det deg. Vær så god. Det er det sant det du sier, Nora. Du er min helt. Det er så hyggelig å se deg igjen. Vi kjenner hverandre fra mange år tilbake. Jeg måtte ta flere tabletter for å komme hit og høre på deg. Men det er en ting som jeg igjen reagerer veldig sterk, og det er det med og snakker om tortur og statlig vold. Og det er noe som jeg opplever her i Norge, og det har jeg opplevd fra jeg kom hit som flyktning fra FN, fra Chile, er at det er som en lokk. Mm. Det er nesten som ikke snakker om dårlige og stygge ting. Det vi må snakke om er om tingene som vi skal glede oss og glans og sånne ting. Mens jeg sitter hjemme og prøver å finne selv hvordan skal jeg komme ut av min situasjon. Som kvinne og som chilener er jeg veldig opptatt av hva som foregår i mitt land. Jeg har tatt kontakt med en del menneskerettighetsorganisasjoner. Det finnes ikke muligheter for å hjelpe til. Jeg føler at jeg banker på døra, og det lytter ikke. Og der føler jeg som er en ikke kamp eller krig, forgjeves. Hva er det som foregår i verden, synes jeg.
Jeg ser at flere kvinner blir torturert, voldtatt, drept, brent, mistet øynene sine kile, uten at vi greier å gjøre noen tiltak her i Norge. Men så vi nærmer oss 8. mars. Og jeg føler at disse jentene utrolig viktige, men de har glemt akkurat den delen av kvinner som har vært utsatt for tortur i krigsområdet. Og da lurte jeg på hvordan kan vi nå dem? De er mer opptatt av andre ting? Eller er det fordi media og informasjon og disse tiltak som finnes, ikke nå vi alle kvinner for å informere at vi må være solidarisk akkurat på disse kvinner som trenger oss mest i det til lærerne som har mest å gi, egentlig. Nei, du har veldig rett i det, Nalvia, og jeg skulle ønske jeg hadde noe godt svar på det. Jeg lurer på, jeg vet ikke, som sagt, jeg er nettopp da blitt pensjonist og sitter av og til i stolen og reflekterer litt over saker og ting. Og jeg lurer på av og til om vi blir sittende med så mange sånne voldsminner, altså bare, ikke sant, bare noen timer foran nyhetskanalen, vil jo gi veldig sånne, vil gi mange sånne ytre bilder med vold, og så får vi på en måte aldri gått bak liksom bak de bildene og sett på hva betyr det for barna. Det er derfor, altså, jeg nevnte mange ganger i dag, men altså sånne ting som filmfestival, plutselig så kommer du litt bak fasaden, du kommer bak det ytre voldsbildet, og får sett øynene til barna, fortvilelsen til foreldre, redselen. Og den blir ofte litt borte i noe av det som fremstår som så voldsomt og voldelig. Nei, altså jeg tenker jo at den altså internasjonal søstersolidaritet gjelder mer enn noen gang. Og vi fikk liksom litt dette med misbruk av kvinner og seksualitet har jo kom jo i den store og snart unevnelige kampanjen for en stund siden, sånn at du fikk jo på en måte kastet lys over tematikken. Men dermed til å vite hvordan man skal håndtere det, og hvordan man også skal kunne få det inn i de politiske agendaene. Og for eksempel, vi vet jo at norske myndigheter tradisjonelt har vært veldig tydelige på dette med seksuelle overgrep. Jeg har lyst til å nevne bare en historie fra norske militære, som for en del år siden en god venn av meg som jobbet i høyt oppe i systemet militært som psykiater, skulle holde foredrag i NATO, og snakket da om dette med krigsvoldtekter. Så tok han opp det. Da ble han møtt. Han sa det var ikke opplevd noe så rart. Han ble møtt av litt sånn latter, hånlig latter. Krigsvoldtekter. Collateral damage het det da, ikke sant? Altså krigens kanskje uønskede konsekvenser. Men menn er menn, og krig er krig. Sånn hadde det alltid vært. Det var da. Og, ikke sant? Og så snudde det heldigvis. Det snudde heldigvis. I dag hadde ingen... Det er sikkert noen som sier det, men det er ingen som hadde turt å si det da. Så det er klart at der er du, og hvis du ser noe av det, jeg har jo søkt litt sånn for å forberede meg, altså en del av de militæres egne kampanjer med å håndtere etikk. Det er ille nok å være militær, om man ikke attpåtil skal påføre folk den type skader. Så det skjer jo en del, og der har jo også Norge gått foran med opplæring. Vi var veldig kjappe på 1325, på og mange tiltak, opplæringstiltak, veiledningstiltak, involvere også militære, ja, i det hele tatt, mange sånne ting. Men jeg vet ikke, jeg tror tenkte på hvordan skal man nå folk, hvordan skal man hjelpe mennesker, hvordan skal man forhindre at det skjer? Og jeg blir ofte like fortvilet som deg. Men jeg tror, ta utgangspunkt i kvinner, og ja, alle som utsettes for overgrep. Da er det spørsmålet der nede fra. Mitt navn er Eivind Hoffmann. Takk for at du snakket både om individuelle skjebner og om liksom systemene rundt. Og det siste får meg til å spørre, Norge overfører både til Ungarn og til Hellas store midler gjennom EØS-systemet. I hvilken grad gir det norske myndigheter og Norge muligheter til å påvirke de situasjonene som du beskrev, og i hvilken grad brukes disse mulighetene? Ja, altså det er jo faktisk et veldig viktig poeng, fordi det gjør jo også, det skaper jo også sånn medansvar. Altså det som jo da
Og Ungarn var jo faktisk det første landet som begynte sånn rundbaut og fengslet alle. Og da de containerne kom, så husker jeg det var til og med noen overskrifter i norske aviser. Nye container, flyktningleirer skaper forferdelse eller noen sånt. Men så har de plutselig dødd bort, så jeg har ikke sett bilder av det. Det var faktisk... jeg har ikke lov til å ta bilder når jeg er på sånne steder, så jeg hadde klippet dem ut av noen sånne menneskerettighetsdokumenter. UNHCR var nede med en gang og kritiserte og sa at dette er helt uakseptabelt. Men jeg synes faktisk det var et veldig godt poeng, det der med å bruke, for jeg vet at Ungarn bruker jo EØS og EU-midler veldig mye til masse ting. Og man kunne faktisk se hvordan blir det håndtert når det gjelder å bygge den type leirer. Fordi at du kan si at innenfor de leirene så er det jo ikke noe skole til barna. Null skole til barn. Men det er jo helsevesen, de får sprøyte, de får mat, altså de får en del sånne ting, så du kan si de blir på en måte tatt vare på rent sånn livet, men de der tørre, jeg glemmer aldri, de tørre hvite steinene som er innenfor områdene, og så bare når du ser ut, så ser du bare sånn piggtråd, og ingen mulighet til å kunne gå ut, og din kriminelle handling var at du krysset grensen fra Bulgaria, for eksempel. Og ville gjerne videre oppover i Europa. Men jeg tror nå med disse nye tingene som skjer også, så tenker jeg det må bli en ny sånn aktiv flyktningekonferanse i de europeiske landene for å finne ut hvordan skal man få til burden sharing, som de sier, i den sammenhengen. For det er veldig ujevnt. Det har aldri kommet så få til Norge, og vi vet at i Libanon er det haugevis av folk, Tyrkia er det haugevis av folk, og nå åpnes det dører, og hvor kommer de? Til Hellas, som i veldig mange år har vært det eneste landet man ikke har kunnet sende asylsøkere med avslag til, fordi at forholdene har vært så dramatiske. Det har vært det eneste landet man ikke har kunnet sende tilbake til. Fordi nesten situasjonen har vært så vanskelig, og dette er mange år siden. Så det synes jeg faktisk var et veldig godt forslag, det der med å tenke litt på hvordan brukes den type overførte midler, og da må man jo ha noen politikere med seg på å se litt på dette, så takk for veldig godt innspill. Det er også noe som menneskerettighetsorganisasjoner kan gå videre med, og også bruke deler av, altså hvis man begynner å se på gode ting på mottaksdirektiver og retningslinjer for mottak av flyktninger i EU-sammenheng, er det kjempemye bra. Veldig mye flotte ting som er kommet der, og så er det spørsmål hvor mye følges det da opp i praksis, og det er jo noe av det man kan konfrontere stater med. Mm. Jeg har et par spørsmål, så jeg tenkte kanskje jeg fikk tid til å stille. Det første er litt relatert til det som var oppe nå. Du nevnte frihetsberøvelse for det kan jo være alle, men særlig da kvinner som har vært utsatt for seksuelle overgrep, seksuell vold, i det landet de flykter fra. Så har de kanskje blitt voldtatt, så har de født et barn. Mm. Children born of rape er jo et av temaene dere tar opp i manualen. Og som vi har jobbet litt med her i forbindelse med jezidi-kvinner som får barn med IS-terrorister etter fangenskap. Og vi kjenner jo dette fra Rwanda, vi kjenner det fra Sudan, vi kjenner det fra selvsagt Bosnia, vi kjenner det fra mange sammenhenger i Vietnam. Hvordan disse barna blir stigmatisert, hvordan kvinnene kan bli stigmatisert, hvordan forholdet mellom mor og barn kan bli vanskelig, naturlig nok, og ikke minst hvordan forholdet til den større gruppen som man identifiserer seg med kan bli vanskelig. Så det er en rekke problemstillinger. Så fødes da dette barnet enten på flukt eller i fangenskap i Moria og så videre. Jeg kan ingenting om psykologi, men jeg bare tenker meg at du får en slags sånn multiple traumatisering. Altså du blir først traumatisert der du flykter fra, så underveis på reisen, og så ender du opp i en leir hvor forholdene er under enhver kritikk som vi vet. Så hvordan har vi noe forskning som helst på hvordan, og er det mulig å komme til å gjøre forskning på disse barna som har sluttet å snakke, for eksempel, og som forsøker å gjøre selvmord i Moria blant annet? Ja, nei, altså det du peker jo og minner oss om, de veldig mange nivåene i alvor, og derfor er det så viktig når man tenker av og til i traumer og tiltak. Dette er jo ikke enestående traumer. Det er liksom ikke én hendelse, og så forandret livet seg. For vi vet jo at én hendelse kan ofte være mer enn nok til å forandre livet. Så her er det jo pågående, og det som skulle være flukten og drømmen, det ble jo bare veldig forferdelig, og det skjer jo med så mange, dessverre. Men jeg tenker at det aller viktigste er jo å få krigsbarna, som jo disse barna er,
ut av leiren. For det første så vet vi at mange av barna er blitt overveldende skadet i krigen, og det gjelder særlig Syria. Like, ikke så lenge etter at Syriakrigen startet, så var det en sånn FN kartleggings eller en sånn komité nede for å se på og intervjue. Og jeg husker hun som en av de som kom tilbake, som var en dreven person. Det hadde drevet mye sånn investigation på den type ting. Hun sa at de historiene hun hadde hørt om barn som ble avhørt av politiet og av forskjellige, var noe av det absolutt verste. Sånn at liksom, i utgangspunktet så, kommer disse barna, flykter de, så er de leirer, så skjer det ting der, og noen havner jo da enten i båter og til slutt kanskje på sånne steder som Moria, og får jo veldig liten oppfølging. Jeg tenker at man må, først så må det være en vilje til å gå inn og gjøre noe, få dem ut og stenge dem. Det har jo vært et krav nå veldig lenge fra mange steder. Steng leiren og få barna ut. Og de må jo få hjelp, og mødrene må få hjelp til å orke barna sine. For det er jo noen som ikke klarer å se, som de sier, jeg ser voldtektsmannens øyne i mitt barn. Og det har jeg jobbet med klinisk selv, og alt for mange hørt sånne historier. De må jo få hjelp til å skjønne at dette barnet er deres, og heldigvis gjør jo de fleste kvinner det etter hvert, men det kan ofte ta tid. Men så er det jo dette med hva kaller man udyret. Altså, jeg husker jeg jobbet en del, altså Kirkens Bymisjon har jo hatt et sånt opplegg for unge, litt tenårende asylsøkende, tidligere asylsøkende gutter som har fått, og jenter også, som har fått opphold i Norge, og som da er med på noe sånn lekselesing og alt mulig, og de får mye støtte og hjelp. Og da husker jeg har hatt studenter som har hatt grupper for disse unge menneskene, og så var det en gang som dro da min student litt til side og sa at du, jeg vil gjerne snakke med deg, vil jeg fortelle, fordi at det jeg opplevde før jeg kom. Han hadde jo da vært ruten gjennom Syria, Nord-Afrika, vært i Libya, hvor han da ble tatt av smuglere, plassert i en container og misbrukt seksuelt i lengre tid før han slapp ut igjen og kom videre til Norge. Han hadde aldri i sitt hode tenkt at han hadde blitt utsatt for tortur. Så han hadde blitt utsatt for kjeltringer og hatt det helt forferdelig. Sånn at da ble det jo liksom litt at du kunne snakke, men det du har vært utsatt for er helt uakseptable overgrep, og det er viktig at du får hjelp, og dette bør jo også rapporteres hvis mulig. Men det er sånn, også sånt eksempel på, og da det tok ganske lang tid før det ble fanget opp, for han følte ikke at det var rom til å kunne si noe om dette, han syntes det bare var såpass flaut. Men tenk på det, disse unge guttene som, og han hadde klart seg forbausende bra, gått på skolen og var, det var liksom ikke, men kunne jo vært en forferdelig urolig og sint ung mann. Og det er så viktig at vi får fanget opp sånne ting. Og får gitt folk oppfølging og støtte. Han har jo følt seg som null i fattigkassa, fullstendig. Jeg kan tenke deg, bo i en container som 14-åring, og bare blitt utsatt for overgrep. Mm. Så det er det mye å ta tak i også hjemme, og det har vært en motvilje, synes jeg, og jeg har prøvd å si noe om det i forskjellige sammenhenger, mot å ville gjøre god nok intervjuing ved ankomst for å sjekke ut om folk har vært utsatt for disse tingene. Og det mener jeg at vi må jobbe litt videre med. Vi må kunne identifisere disse tingene, og vi må være villige til å gå videre og gi folk den hjelpen de skal ha. For jeg tror det er mange i Norge som vil kunne gjøre en sånn jobb, men de må vite om det, må være villige til systemet til å ta dem imot. Og det er ikke snakk om bare behandling, det er snakk om mange forskjellige ting. Men takk for veldig gode og kjemperelevante spørsmål. Det er liksom bare midt i hele problemet. Og mye av det kan jeg jo dessverre ikke svare på i det hele tatt, så annet enn å bare dele min egen uro over ting som skjer, men også forhåpentligvis, det er altså så mange der ute som kan og vet og gjør, og ikke er redde for å stille opp, og det er også noe som krever, eller liksom fortjener vår beundring og vår støtte. Sånn. Et øyeblikk så skal du få mikrofonen, så har vi et kort til et svært kort spørsmål, så går det bra. Du fortalte at dere var ute og ble låst inne i cellen med fanger og greier. Jeg bare kom til å tenke på, hvor mange er dere som reiser sammen? Mm. Altså gjerne inne i sånne, vi er 3-4 kanskje, med en vakt, og så forskjellig sånn mer administrativt person. Sånn at inne i cellen går vi gjerne 1 eller 2. Og
Nei, altså jeg har ikke lov til å være alene der. Jeg har lov til å være alene hvis jeg snakker språket med en vakt. Men, så da må jeg vente, av og til må jeg vente utenfor. Vakten må alltid inn og sjekke. Men bank i bordet, altså, det er et eller annet, men folk vil gjerne snakke, og vi sier jo at det vi kan gjøre er å høre på hva de har å si, og prøve å bringe observasjonene videre. Og jeg har stått så tett med folk at jeg etterpå har vært våt, for det var varmt, og folks kropper har vært våte. Det har vært tøffere å stå på trikken i Norge, sånn med tanke på å bli berørt. Altså, helt fantastisk respekt for at man... Altså, jobber dere med... Tar dere det opp på bånd, for eksempel? Eller? Nei, det har vi ikke lov til. Vi må reise. Vi kommer inn, vi har lov til å ha med en notatblokk. Ok. Ja. En brillesett og så en blyant. Og så noterer dere etterpå. Men vi skriver ned underveis, og så samler vi sammen etterpå, og så har vi møter med myndighetene etterpå, så sier vi har vært der og der og der, og der så vi... Og vi har jo til og med hengt oss opp i brand... Det er jo noen steder som er så brandfarlige at en gnist der, så dør det 30 stykker uten, og så sier jeg, men torturkomiteen driver med brand. Ja. Så må vi forklare at dette er myndighetenes ansvar å skape en sikkerhet innenfor disse murene, og med liksom 37 millioner ledninger som går i alle kanter, og ja, dere har jo sett hvordan det ser ut av og til. Brand er farlig. Da er vi ved vei sende når det gjelder denne sesjonen her. Men ikke når det gjelder tematikken, så her er det mye å jobbe videre med. Men Nora, tusen takk for at du kom i dag og delte med oss din dype innsikt og all din kunnskap. Vi skal gi deg en stor klapp, og før det så skal jeg overrekke en bok fra HL-senterets lille butikk der nede. Du skal få lov til å bytte den hvis du allerede har den fra før, eller noe annet som fanger mer interesse. Men ut av skyggene ved Shazia Majid, Den lange veien mot likestilling for innvandrerkvinner, en bok som har blitt omtalt som en kjærlighetserklæring til innvandrerkvinnene som brøytet vei for døtrene, av Liv Tørres, daværende direktør ved Fredssenteret, ung pakistansk kvinne som bor i Norge i dag. Så det er en mulig lesning. Og så igjen en stor takk til deg fra oss alle, Nora Sveaas. Hjertelig takk. Så bra.